ikke nok fra Pakistan som vi har her I landet? Skal ikke si sånn. Jeg synes pakistanerunga søte. Søte dem, helt til de begynner å lage gjenger. Du, hva dette her for noe? Det antrax? Fredriksson! Fredriksson! Kom inn her, Anna og Taliban angriper fabrikken din, vet du. Hva det her? Vis meg inn. Jeg ringer purken. Legg ned telefonen. Legg ned telefonen. Legg ned telefonen. Hæ? Dette det her, det blir risiko til deg da, så Fredriksson. Du holder kjeft. Jeg er kjøring! Isra, Fredriksson, nå må du passe munnen din da. Bare slapp av det, Margit. Det blir tillegg, dette her, yes. Det her heroin. Dette skal til Amsterdam. Omedelbart. Hæ? Narkotika? Det var faen du var på med her, Gjerke. Tror du verkar det gå å drive en textilfabrik? Man syr ett enda jävla styng I minuten. Jag fattar inte att ni inte har begripit att vi håller på med knarksmuggling. Men varför kan ni hålla på och sy de här skotska mössorna här? Med stora bollar på toppen. Öronvärmare. Så här. Med abnorma öronvärmare. Och de här jävla slipsarna. Fullt med påsar inuti. Det var grejt.